Har du tenkt på at ikke alle som vil får muligheten til å være med på fritidsaktiviteter? Sånn er det faktisk i virkeligheten. Men det fine er at vi kan gjøre noe med det. Jeg tror det er viktig for at folk skal liksom føle at de har en tilhørighet. Alle med ung er laget for og av unge. Det kan brukes som en oppskrift for å få alle med på fritidsaktiviteter der du bor. En alle med-samling er et gruppearbeid der vi unge får sjansen til å medvirke og påvirke. Det er tross alt vi som er eksperter på å være unge. Hvorfor er ikke alle barn og unge med i fritidsaktiviteter? Målet med en alle med-samling er å lære mer om hvorfor ikke alle barn og unge er med i fritidsaktiviteter. Og til og med verktøyene som blir brukt er laget med ungdom. Sammen kartlegger vi utfordringer og finner løsninger som gjør at alle får muligheten til å være med. Og til slutt så vil vi gi ideene våre til de voksne som kan gjøre noe med problemet. Håper så blir det gjort ting med det vi sier da. Det er ikke alltid så lett å snakke om utenforskap. Men med å gjøre fritidsaktiviteter mer tilgjengelig, kan du inkludere alle uten å sette merkelapper. Det er veldig viktig, for det er mange som står ut forbi. Tenker du at dette er noe vi også må gjøre her hvor vi bor? Da synes vi dere skal, for akkurat da har vi gjort. Men lurer du på hvordan en skal komme i gang? Start gjerne med å kontakte ungdomsrådet. Sammen kan dere koble på en ansvarlig voksen i kommunen som jobber med barn og unge og sier at vi vil arrangere en alle med-samling. De voksne skal hjelpe til med praktiske ting knyttet til planlegging og gjennomføring av samlinger. Og ikke minst å bidra til at det skjer noe med ideene etterpå. Husk også å ta en titt på allemed.no, for der finner du faktisk alle de tingene du trenger for å holde en allemed-samling. For eksempel en steg for steg fremgangsmåte. Dere kan også ta kontakt med de som jobber i allemed om dere vil ha flere gode råd med på veien. Tenk nøye gjennom hvem dere inviterer, slik at alle unge i alle aldre og i alle deler av kommunen får sjansen til å bruke stemmen sin. Ofte er elevråd, lag og organisasjoner gode plasser å starte når en skal invitere til samling. Snakk med venner, del deg på TikTok og henge plakater slik at flest mulig får det med seg.